Ok. Da skal jeg snakke om klimaprofiler utgitt ved Norsk Klimaservicesenter. Og jeg heter Irene Broks-Nilsen. Jeg er hydrolog og jobber ved NVE. Og jeg er tilknyttet Norsk Klimaservicesenter, som da er et samarbeid mellom NVE, Meteorologisk institutt, Uni Research og Bjerknessenteret. Og i løpet av den presentasjonen her så har jeg lyst til at dere skal være litt aktive. Så jeg har forberedt noen quiz-spørsmål til dere. Og det kan dere besvare via laptop eller mobil. Og jeg kommer til å introdusere spørsmålene etter hvert, men nå er dere i hvert fall informert om at dere kommer til å bli aktivisert. Ok. I 2015 så ga Norsk Klimaservicesenter ut en omfattende rapport om forventede klimaendringer i Norge fram mot slutten av århundret. Den heter Klima i Norge 2100. Og den er utarbeidet av Meteorologisk institutt, NVE, Uni Research og flere av institutene under Bjerknessenteret. For eksempel Kartverket. Og det vi har gjort er å lage korte oppsummeringsrapporter for hvert fylke, som da bare er en 8-siders faktaark, rett og slett, om de viktigste tingene for hvert fylke. Så hovedbudskapet i den store rapporten, det er at under fortsatte utslipp av drivhusgasser, så kommer temperaturen fortsatt til å øke. Nedbøren øker. Snøsesongen blir kortere. Havnivået stiger. Og det har konsekvenser, altså endringer i snø og temperatur- og nedbørforhold, har konsekvenser for flomforhold og også ras og skred. Så hvis vi ikke kutter utslippene, så kommer disse endringene til å fortsette fremover. Og i rapporten Klima i Norge så er beregningen gjort for tre utslippsscenarier. Et høyt, et middels og et lavt utslippsscenarie. I klimaprofilen så har vi bare vist resultater for det høye scenariet. Og det er da fra disse scenariene ble definert i 2006 og til 2014-15, så har vi fulgt det høye scenariet ganske nøyaktig. Så det er ikke noe worst case scenario, det er mer business as usual. Så ja, klimaprofilen det er da det høye scenariet og mot slutten av århundret. Så det er det tallene der representerer. Og disse klimaprofilene ble oppdatert i sommer, i juli 2017. Så flere av dere har sikkert brukt klimaprofiler. Men sjekk at dere har nyeste versjon. Og den beste måten å gjøre det på, det er å gå inn på klimaservicesenter.no og sørge for at dere får den versjonen som er oppdatert i juli 2017. Så, nå har jeg ikke den nyeste versjonen av foilene. Men i hvert fall, dere kan gå inn på menti.com, trykke inn koden 550821. Og det første spørsmålet jeg har forberedt til dere der, det er: i hvilke områder beregnes økt flomstørrelse? Er det i store vassdrag? Er det i vassdrag der årets største flom i dagens klima skapes av snøsmelting? Eller er det i vassdrag der årets største flom i dagens klima skapes av regnflom? Og dere trenger ikke svare akkurat nå, men i løpet av presentasjonen. Og dere kan alltid gå ut av nettleseren og gå inn igjen for å svare på nytt. Og det neste spørsmålet er: hvilket klimapåslag anbefales i små vassdrag? Er det 0% klimapåslag? Er det ca. 10% eller minst 20%. Så, med økte utslipp så blir Norge varmere. Og for Norge som helhet så ser man en økning på rundt over 4 grader hvis vi fortsetter med de høye utslippene av drivhusgasser. Og det er litt vanskelig å forholde seg til dette tallet 4 grader. Altså bare i går så økte jo temperaturen i Oslo med 4 grader. Men da er det mer nyttig å tenke på klimasoner enn å tenke på variasjoner over en dag. Så for eksempel, årstemperaturen på Geilo er ca. 1,4 grader, og årstemperaturen på Drammen, i Drammen, ca. 5,9. Så den forskjellen utgjør da 4,5 grader. Så hvis Geilo får Drammens klima,
Det er det 4,5 grader betyr. Og det er fortsatt kaldt om vinteren i Drammen, men det er stor forskjell på Drammens klima og Geilo klima. Så når temperaturen øker, så blir også Norge våtere. Så årsnedbøren øker fordi varm luft kan holde på mer nedbør. Så over Norge snakker vi da om ca. 20% økning i nedbøren. Men denne økningen i nedbør kommer ikke bare jevnt og sildrende over året. Den konsentrerer seg også i kortvarige, kraftige regnhendelser. Så korttidsnedbøren øker mer enn døgnnedbøren. Og vi anbefaler inntil videre en økning på 40% på kortvarig, kraftig nedbør. Så dette er et tall man kan bruke for overvannshåndtering, da, som skapes av kortvarig, kraftig regn. Og den figuren Steinar viste, som er på side 10 i heftet, den viser regionale forskjeller i økning i korttidsnedbør, men vi anbefaler altså 40% i hele landet. Og med økt temperatur ser vi også endringer i snøforholdet. Og her til deres venstre side så ser vi en referansefigur over antall måneder med snø i dagens situasjon. Så da har vi over 8 måneder snø på fjellet, og nesten, ja, mindre enn 1 måned snø ute ved kysten. Og dette er da minst 1 millimeter snø. Så ved høye utslipp så ser vi endringer i antall måneder snø. Så en oransje farge betyr mellom 1 og 2 måneder kortere snøsesong. Og mer rød farge betyr enda kortere snøsesong. Så vi ser jo da at Vestlandet, men også Nord-Norge, får en størst reduksjon i antall måneder snøsesong. Og dette er jo langs kysten, sånn at områder hvor temperaturen i dag er like under null, der skal det lite til å vippe temperaturen over null, så derfor får vi den største endringen der. Og endringer i både regn og snøforhold påvirker flommene. Så dette kartet viser blå og grønne prikker. Så flomstørrelsen er beregnet til å øke i områder hvor flommene skapes av regn, av kraftig nedbør. Og det ser vi med de blå prikkene. Der øker flomstørrelsene. Men vi beregner ingen økning i flomstørrelsene på Finnmarksvidda eller i Østerdalen, i de grønne prikkene. Og det er der hvor flommen skapes av snøsmelting. Så fordi snøsesongen blir kortere, og det blir mindre snø, så ser vi den endringen. Ja, ute ved kyst, ja, i de små vassdrag i Finnmark, så tror jeg vi satte et klimapåslag på 20%. Du får gå inn i fylkesklimaprofilen og se. For det, de kan reagere raskt på regn. Er det som du sa i sted, at det er økning på 40% for hele landet? Som du sa, nevnte i sted med korttidsnedbør på 40% på hele landet, så i små vassdrager, så er det nå bruker nedbøren som input, så legger du på 40%, uansett hvor den er i landet. Nei, dette var litt for større vassdrag. Ja, godt poeng. Så det vi sier da, når vi gir klimapåslag, det er at i store nedbørfelt, dominert av snøsmelteflommer, der er det ikke krav om noe, eller der anbefaler vi 0% klimapåslag. I nedbørfelt hvor regnflommene dominerer i fremtiden, og alle små nedbørfelt som reagerer raskt på regn, uavhengig av hvor de er, der anbefaler vi et klimapåslag på 20%. Mens i noen områder så ser vi at flomstørrelsen som vi beregner er større enn 20%, så i noen områder så anbefaler vi et enda større klimapåslag, altså 40%. Og hvert vassdrag må vurderes individuelt. Og dette står i klimaprofilene, i de fleste klimaprofilene, for de områdene hvor det er gjort beregninger. Vi opererer med en inndeling på 0, 20 og 40% fordi usikkerheten er stor. Så det er. Mm.
Og vi ser også en økt sannsynlighet for visse typer skred. Økt fare for flomskred, jordskred og steinskred, fordi nedbøren øker. Og vi ser en økt fare for våtsnøskred og sørpeskred, fordi temperaturen øker. Så det betyr at snøskredfaren kan øke på kort sikt. Ja, snøskredfaren kan øke på kort sikt. Fordi nedbøren øker, så det kan komme mer snø. Men på lang sikt, etter 2050 eller fram mot slutten av århundret, så beregner vi vesentlig reduksjon i snømengdene, slik at også faren for snøskred blir redusert. Så vi må ha økt aktsomhet for skred fremover. Og vi gir ikke noe konkret klimapåslag for skred. Og merk også at det er forskjellige tall for klimapåslag på nedbør og flom. Så de er forskjellige ting. Og hvis dere ikke har svart på quizen enda, så kan dere gjøre det nå. Havnivåstigningen blir størst i ytre kyststrøk. For verdenshavene stiger, og det skjer jo også langs norskekysten. Men under istida så lå det masse is og trykte landet ned. Så vi har i tillegg landhevning. Og den landhevningen er størst i Bottenvika og området rundt Bottenvika. Så her stiger landet mest. Og så stiger landet minst i ytre kyststrøk. Så det betyr at havnivåstigningen må ta igjen landhevningen. Og det er minst landhevning å ta igjen i disse ytre kyststrøkene. Så derfor er det forskjellige tall for havnivåstigning langs kysten. Så i Norge så varierer det fra 47, eller vi gir tall for en ekstrem havnivåstigning som brukes i dimensionering. Og det tallet varierer da fra 47 centimeter på Evenes i Nordland og til 81 centimeter i Rogaland. Og dere kan lese mer om dette i DSB sin temaveileder Havnivåstigning og stormflo. Så, for å oppsummere klimaprofilene, så ser vi at de største utfordringene de knytter seg til kraftig nedbør, til regnflom, jordskred og flomskred og stormflo. De er markert i rødt, og det er økt sannsynlighet for disse utfordringene. Og vi ser en mulig økt sannsynlighet for tørke om sommeren, fordi nedbøren den konsentrerer seg i kortvarige kraftige regnskyll, men det kan være mange dager uten regn imellom. Og vi ser en endring i isganger, i snøskred og også i kvikkleireskred. En mulig økt sannsynlighet for disse. Mens den gode nyheten er jo at i vassdrag som i dagens klima har stor snøsmelteflom, altså hovedløpet i Glomma, Drammenselva for eksempel. Der ser vi en uendret eller mindre sannsynlighet. Så man trenger ikke noe klimapåslag på hovedløpet i Glomma eller Drammensvassdraget, eller de store elvene i Finnmark. Og så er det usikkert om vinden endrer seg, og om steinsprang og fjellskred endrer seg. Så da skal jeg bare kort gå gjennom svarene på spørsmålene deres. Og jeg har ikke mulighet til å vise hva dere har svart, men riktig svar er i hvert fall C på begge. Så det første spørsmålet var i hvilke områder beregnes økt flomstørrelse. Og riktig svar var da i områder hvor vi i dagens klima har regnflom. Mens det andre spørsmålet var om klimapåslag på flom. Og der var alternativene 0, ca. 10% og minst 20%, og svaret var C, minst 20%. Så, takk for meg.